Velkommen ut da, Gunnarsen. Temmelig fire biler å kjøre mot oss. Målet er Murmann! Dette er Charlie, typen min. Nina skal ikke være med deg til Murmansk. Jeg kan få med en pakke kondomer også, jeg. De med jordbærsmak. Philip Mørk, spesial. Special unit. Nå er det wiener time. Wiener! Det er ikke Kalifornien, det er ikke. Vet du hva problemet ditt er da? Du er ressurssvak. Kan ikke du si til han drapsmannen som sitter ved siden av deg at jeg ikke er interessert til å høre på de dumme unnskyldningene hans? Jeg trodde jo at du var dev. Jeg kan aldri legge av neppa og sove jeg så lenge du er i nærheten. Det tør jeg faen ikke. Du suker tilfelles vite om en ikke-visumvei til Russland? En ikke-visumvei. Vågenkjørt. Vågenkort? Vågenkjørt. Do you have no slingeringsmann at all? Damn, damn.